Hi. Velkommen til en ny vlogg. Jeg ser litt tan ut, oransje ut, I don't know. Jeg brukte Tan Revel I går. Akkurat nå angrer jeg. I dag så skal jeg til frisøren. Så det derfor jeg sminket meg nå. Jeg skal til frisøren. Klokka nå 09.34. Jeg hadde egentlig timen klokka 10, men jeg ble flyttet til 10:30 I stedet for, som egentlig greit. Jeg våkna I dag som 7:30 av meg selv. Altså, livet smiler. Jeg har ting på selv. Neida. I dag så skal jeg ha, eller sette inn nye extensions som jeg gleder meg ekstremt til. De extensionene jeg har nå fra januar, og de har begynt å spise seg opp en del. Jeg har også en ekstrem ettervekst her, som har vokst ut og blitt helt forferdelig. Håret har blitt litt gult, men luggen min, den har vokst veldig, som jeg veldig glad for, fordi jeg vil ikke ha lugg mer, og den har vokst ser jeg så mye. Det her, det ganske sykt. Så jeg får håret bak ørene nå, veldig deilig. Jeg skal ikke ha lugg mer, fordi jeg synes den litt irriterende nå. Den var fin å ha. Klippet den to ganger, men nå så vil jeg spare det til at det helt rett på langt ned. Det jeg skal. Jeg går som vanlig til Tango frisørkjede og Tango frisør Point på Point Center I Tønsberg. Det dit jeg skal I dag. Og behandlingen sponset. Så da tenker jeg vi egentlig bare snakkes når jeg på vei dit, og og har begynt å fikse håret og whatever. I dag skal jeg ha med meg en bok og AirPods og Red Bull og bare nyte å sitte der en stund, fordi jeg pleier aldri å ta med meg noen jeg skal dit. Det ganske dumt. Okay, but like, bitch, what the fuck?
I need a goddamn minute. I really do. This hair is just like my fucking dream. Jeg er så varm. Jeg må ta på meg en t-skjorte. Dette går jo ikke. Nå er jeg skal spise middag. Men først skal vi se hva de synes om håret mitt. Ser du noe nytt? Det er på TikTok. Ser du noe nytt? Det er rosa hår. For en reaksjon. Ja, rosa hår! Hva er det som reaksjon er det du vil? Skal jeg ta salto, eller? Hva synes du om håret mitt? Hallo! Dikka, dikka, dikka. Hva synes du om håret mitt, da, plus? Ja, hva synes du? Takk. Takk, det var hyggelig sagt av deg. Hva synes du om håret mitt? Hvorfor har du rosa hår? Fordi jeg kan. Var det støkt? Neida. Nei. Det var bare litt rart. Sånn, nå er det dagen etterpå, og dere kan se håret når jeg ikke har på sminke, og når jeg har på en hvit t-skjorte, så sånn her ser det ut. Herregud, det rekker meg liksom akkurat rett før navlen. Håret er sykt mykt, fytte grisen, og vi tok litt av de jeg hadde fra før, som var spist opp litt, og liksom lagde layers, som dere ser her. Sånn at det er litt, det er langt, og så liksom er det layers her oppe som er litt kortere, og fyttegrisen, jeg elsker det. Luggen min gjorde vi ikke noe med, fordi den skal jeg prøve å spare ut. Den har vokst ganske mye. Altså, den har vokst ekstremt mye fra liksom at den var her. Så det er digg, da kan jeg liksom legge den litt bakover sånn, sånn at det ikke synes at jeg har lugg. Og den går også bak ørene. Den er kjempedigg. Men jeg tenkte å vise dere to produkter som jeg fikk med meg hjem, som jeg har elsket helt siden egentlig første gangen jeg var der. Og det er først den her spray, hårspray slash heat protection spray fra Professional Sebastian. Ser sånn ut. Det her er det at det både er en hold spray som gjør at håret holder seg, pluss at det er en heat protection, altså en varmebeskyttende. Så den her har jeg akkurat blitt tom for, og jeg elsker den sykt, fordi den altså holder på krøllene og holder på stylingen altså sykt bra, men samtidig så er den ikke sånn stiv at håret blir stivt, så det er dritdigg. Og den her har jeg som sagt brukt et år, jeg er veldig fornøyd med den, så jeg fikk den. En annen ting jeg fikk påfyll på var Vella sin superset spray, som ser sånn her ut, og det er absolutt min favoritt hårspray når du kommer til å holde på krøller, holde på et eller annet. Altså, den her også gjør ikke håret stivt, men den holder også sykt bra på krøllene, så altså, disse to sammen works magic. Så da vil jeg bare takke for, altså, Tanco frisør kjede og Tanco frisør foam for å ha gjort vedunder med håret mitt. Håret mitt har også blitt mye mer sunnere her oppe etter at vi begynte å helbleke det med Novella Plex i blekninga, tror jeg det er. Dette er også en gloss. Jeg vet ikke om jeg sa det, men dette er en gloss som betyr at den kommer til å bli fade i vask, så det er ikke permanent farge i det hele tatt. Det er bare glossen. For tidligere har jeg brukt en gloss som er litt mer grålilla-aktig, som gjør at håret mitt blir kritthvitt og kaldt. Men nå så prøvde vi på en litt mer rosa tone, og jeg elsker det. Det er ikke liksom VKT-style. Det er faktisk dritfett og edgy. Så jeg elsker det, så tusen takk til Tango Frisørkjede. Før jeg avslutter denne videoen, så tenkte jeg å snakke litt om hvordan produkter jeg bruker til håret mitt. Og som dere ser, nå har jeg vasket håret, så den rosa fargen er bare rosa skjær, som dere ser. Det er ikke fullt så rosa lenger, men som dere ser så er det fortsatt en del rosa i det. Det er liksom, i stedet for å tone det eller glosse det, en sånn kald gråfarge som jeg gjort tidligere, så nå er det heller et hint av rosa, så det var det som er poenget da. Men jeg tenkte som sagt å snakke om mine Holy Grail produkter som jeg bruker i dusjen, og som jeg har brukt det siste året, som jeg synes er utrolig bra, og nå har jeg prøvd veldig mye opp gjennom mitt liv, og jeg har endelig funnet de produktene som på en måte gjør håret mitt mykt, deilig, volum, ikke frizzy, ikke noe elektrisk, altså dere skjønner. Og det er jo veldig mange som spør om håret mitt hver dag, som liksom lurer på hva jeg bruker og sånn og sånn, så nå tenker jeg at dere skal få svaret. Det som har følt med på, altså Snap og sånt, vet jo hva jeg bruker, for det har jeg lagt ut veldig mange ganger, men vi kan starte med balsam og sjampo. Så når jeg ikke bruker lilla sjampoer, som også er fra Joico, som er fra Blonde Life-serien, så bruker jeg Blonde Life Brightening Shampoo, og det er den her sjampoen for blondt hår. Den er altså så sinnssykt bra. Altså, jeg greier ikke å sette ord på hva det er med den, men den skummer sjukt bra, den gir volym, den liksom fjerner faktisk produktene du har hatt i håret hele, altså før du vasket det. Den er så bra, og jeg elsker Joico så ekstremt mye. Så den her, og de lukter så godt, det lukter frisøra di liksom. Åh!
Så den her er min go-to vanlige shampoo som jeg bruker når jeg ikke bruker lilla shampoo og sånt. Og med den så bruker jeg verdens beste balsam. Den her har jeg brukt nå i over et år, og jeg elsker den. Jeg går alltid tilbake til den. For den gjør håret silkemykt. Den gjør håret så mykt og lett. Ikke noe tungt i det hele tatt. Det blir bare lett og ekstremt fint og mykt og glansfullt. Dette er Def Damage-serien, så den her er altså svinbra. Jeg sverger livet mitt på den her balsamen. Og så har jeg to hårekurer. Den første er Nioxin sin Deep Protective Den City Mask. Den her har jeg brukt også i over et år. Jeg elsker livskiten ut av den. Den er bare den beste maska jeg har vært borti. Altså, helt seriøst, så nå må jeg bestille ny, for den her er tom. Jeg tror jeg har brukt sånn 3-4 flasker av den her. Og jeg elsker den så ekstremt mye. Den gjør håret så lett og mykt, den også. Og jeg føler liksom at disse to passer perfekt sammen. En annen maske jeg har, som liksom ikke gjør håret så mykt der og da, men den bygger opp altså styrke i håret, og er perfekt for farga og blekt hår. Og det er den her fra Vella. Hårmaske, ja. Intensive Repair Mask. Så den her reparerer hår, og den lukter også helt himmelsk. Den her bruker jeg en gang i uka, kanskje. Jeg er veldig fornøyd med den. Den gjør håret veldig sterkt. Og etter jeg har dusjet, så tar jeg alltid i Joico Def Damage Protective Shield Leave-In Conditioner, Leave-In Mask er det vel kanskje. Og den tar jeg to pumper av og putter i vått hår før jeg skal føne det og sånt. Den er både varmebeskyttende, og det er en Leave-In Mask som gjør at den jobber mens håret er tørt. Så den sitter i håret, du skal ikke skylle den ut eller noen ting. Og den, jeg sverger også på den her, altså svinbra. Det siste jeg bruker til jeg føner håret er Lux Oil fra Vella. Og det her er den beste hårolja jeg noen gang har brukt. Den blir ikke oljete og ekkel og fettete og sånn og sånn. Den er bare, den gjør håret så mykt, lett, glansfullt. Altså, den gjør alt det en hårmaske, nei, hårolje skal gjøre. Tidligere så har jeg jo brukt Moroccan Oil. Veldig bra det også, men den er, selv den Moroccan Oil Light er litt for tung for mitt blonde nordiske hår. Men den her leter etter en god hårolje. Den her er altså det beste jeg har brukt, og den er ikke dyr i det hele tatt. Så den får man kjøpt på ganske mange forskjellige steder. Så jeg ville bare vise dere mine favorittprodukter i dusjen, og etter, og hårpleie og alt. Jeg bruker ganske mye i håret mitt, men det er også fordi det er verdt det. Det hjelper håret å holde seg sterkt og mykt, og glansfullt og friskt. Og jeg har merket veldig stor forskjell etter jeg begynte å både gå til tangofrisør og bruke disse produktene, at håret mitt her oppe er bare veldig glansfullt og sunt. Så da håper jeg dere likte videoen, og hvis dere likte videoen, så gjerne gi en thumbs up. Gjerne kommentere hva dere skulle ønske jeg gjorde med håret mitt, så kanskje jeg gjør det, jeg vet ikke. Så da snakkes vi bare i neste video. Husk å like videoen og abonner hvis dere liker videoene mine. Det er helt gratis, og jeg ser at veldig mange av dere ikke har abonnert. Fy snakes.